at året i år er ikke lagt så veldig lovende på en måte. Det er påstått, og at
der, og 30 minus 5 der. Den alltid verdt. Men før du begynner, å laste ned ting til å spille og sånt. Men det viktig at det i orden før du begynner å laste ned ting. Nå det. Feel the earth move.
blir smalt og smalt, men det var to store bøtter, så det var veldig fint. De som kjenner til veien, det de som kjører her. Så klart dette er mismunnet. En kilometer igjen. Og jeg reiser på Bergen når jeg begynner på Reservatan, så går jeg glatte for meg da. Nei, men det fordi jeg vet hvor mye jeg bruker den. Jeg vet hva... Ja, nå vel tanken i nærheten her, så...
Nej då, alltid, alltid känner stort.